Hei, velkommen. Ja, kjære alle sammen, det er fantastisk hyggelig å være her i kveld. Det er jo år i år, feirer vi jo mange ting, også at kvinner har hatt stemmerett i 100 år i Norge. Og i denne anledning så snakker man ofte om de kvinnelige arbeiderne som streiket i USA på begynnelsen av forrige århundre. Og når de gikk i demonstrasjonstog og kjempet for sine rettigheter, så ble de kjent for slagordet «Gi oss brød, men gi oss også roser». For de var selvfølgelig opptatt av at de skulle ha lønn nok til at de og ungene kunne spise seg mett, men de ville ha noe i tillegg. De ville også stille sulten i hjertene sine. Og derfor krevde de roser i tillegg til brød. Nå har jeg og mamma og pappa tatt oss ordet kjørt fra Vestetana, og det er jo mer enn nok av blomster langs veiene i Tana i disse dager. Så blomster har vi mer enn nok av i året 2013. Men roser i overført betydning, altså kultur og opplevelser, det får vi aldri nok av selv i Norge i 2013, der alle kan spise seg mette. Og jeg tenker at når vi snakker om rettferdighet og urettferdig Norge i dag, barnefattigdom som dessverre er et fenomen, også i et av verdens rikeste land, Så er jo ikke, blir ikke barn i Norge fattige fordi at de har, fordi de ikke får nok mat, men fordi at de gjerne ikke får oppleve ting som andre barn får oppleve. Kulturopplevelse, fritidsaktiviteter, det må dra på ferie. Og derfor er det å sikre aktiviteter, opplevelser for andre, en av de viktigste oppgavene i vårt samfunn. Og det handler altså ikke bare om sosiale forskjeller, men det handler også om at vi som bor 200 mil fra operaen også skal ha tilgang til kunst og kultur. Og tusen takk til Tana Folkeøkonomi og Tana kommune som gjør at vi får det i Tana, med nytt flygel, med arrangement som det her. Folkeøkonomi har jo mange arrangementer i løpet av våre ulike karakter. Og Tana kommune er jo en kommune som har satset tungt på kulturskolen. Og Tana kulturskole ble jo kåret til årets kulturskolekommune i fjor. Og det er sånn at på Stortingskontoret midt i Oslo så kommer det journalister og spør hvordan fikk Tana til det. Og det vi skal få være med på i kveld er jo blant annet et resultat av at kulturskolen har satsa på unge talenter gjennom mange, mange år. Og jeg tenker vi er veldig heldige alle som skal sitte her, og kanskje nippe til et glass kava, så vi skal få oppleve noe av det Tana og Kulturskolen og Sidruma og Lisa har fått med. Så tusen takk til alle dere som har gjort det her mulig. Jeg gleder meg kjempemasse til å være med på det, og da har jeg den store glede og ære å erklære denne kulturelle helaften for oss.